Hei sann! Som dere ser så har jeg fått ei stor kasse her. Det er fra Gasoline i Porsgrunn. Og det som denne kassa inneholder har vært en stor drøm for meg siden jeg var tenåring. Så orker jeg ikke vente lenger. La oss åpne den og se hva som er inni. Jeg har allerede tatt opp låsepinna. Jeg har ikke tatt av lokket. Som dere kan se så er det en dreiebenk. Dette er en HBM modell 210x400 Vario dreiebenk. Fra den ble sendt fra Gasoline til den kom hit så tok det kun en natt. Så det var ganske rask levering. Og jeg er kjempegira, for det her har vært en drøm siden jeg var tenåring som sagt. Så la oss pakke den opp og få den på benken. Ok, så planen min er å ha benken her på arbeidsbenken min. Så først vil jeg ta opp de småtingene som førte med. Noe har jeg tatt med ekstra, og noe er det som følger benken. Så den her er ekstra. Det er en senterspiss med MK2 innfesting, eller konadapter, som passer benken. Så det er en roterende senterspiss. Den er ekstra. Og den her følger, tipper jeg. Så. Nei, det her er ekstra. Det er stikkstål. Tosidig stikkstål, 2 millimeter. Eller 1,7 faktisk. Det står 2 millimeter mener jeg på nettsiden. Så den er ekstra. Det er kjekt å ha. Ålreit å kunne ha alt når den får benken, så den slipper å stå og mangle utstyr. Skal vi se. Så må jeg ha en kniv. Det har jeg ikke mangel på heldigvis. En eske her med noe utstyr. Det her følger benken. Det her lurer jeg på om er til den hurtigholderen, kan det være? Denne virket tom. Nei, den var ikke tom. Det er et håndtak. Nøkkel. Så dette er nok deler til hurtigholderen. Gå ut ifra. Det stemte. Søte små holdere for verktøyet. Utrolig kjekt med hurtigholdere. Kan du bare justere inn høyda, og så kan du bare bytte verktøy til hvert som du trenger, uten å måtte justere hver gang. Så jeg håper disse her holder justeringen seg godt. De her er 12 mm
innfesting. Skjønte jeg. Håper alt stemmer med det jeg har bestilt ekstra. Enda en hurtigholder. Så har vi 3 hurtigholdere. Det går jo sikkert an å bestille flere. Det var den esken. Så er det brukermanual, ser det ut til. Den er ikke så viktig akkurat nå for meg. Så det er verktøykasse nede her. Sjekk liten verktøykasse. Her er det tomt oppi. Her er det oljeflaske. Eller oljekanne. Jeg har en sånn en jeg bruker. Kjøpt på Biltema. Billig, enkel og grei. Nøkkel til sjokksen. Flattrekker. Her er det kjeften på sjokksen. Ena. Så 3 av de. Eller kjøkken da. Nei, det her er låsenøkkel for slide. Nei, det er nøkkel til kjøkken. Så er det noe verktøy med stramme verktøy, 13 og 16 mm fastnøkkel. Enda en nøkkel. Og 10 og 8 mm. Alt er innsmørt i fett for å ikke ruste. Det er bra. Jeg tar ut alt og så putter det oppi etter hvert. Stjernetrekker. Sikkert premium kvalitet det her. Nei, det er bra nok til sitt bruk. Her er det sveiv. Den må vi feste etterpå. Så sett med Umbraco-nøkler. Så er det med faste senterspisser. Det er MK3 tipper jeg, som går inn i den kjøkksida. Og så er det vel med en MK2 som går inn i bakdokken. Ja. Så 2 faste senterspisser for å line opp benken, for eksempel. Og så er det en haug med gir. Jeg gidder ikke å ta opp alle, men jeg kan vise et. Tannhjul. 72 tenner. Heldigvis så står det på hvert av gira her. 52. Så er det enkelt å finne fram når du skal gjenge og sånn. Så det var det som verktøykassa inneholdt.
Og så følgeseddel fra gasolin, det er jo greit da. En katalog på verktøy fra gasolin. Gedore eller Gedore Red verktøy. Så har vi panna som benken skal stå på. Tja. Jo, ja. Ikke store benken. Så har du for å få opp selve benken, og det jeg har skjønt, så er den fastskrudd til kassa. Og han veier 70 kilo pluss, forstår jeg. Ja, den er skrudd fast til kassa. Så kan vi se. Så flytter. Den, sånn. Her. Da har jeg tilgang til en mutter ned der. Så sitter det en mutter nedi der. Så er det tydeligvis en gjennomgående bolt. Så gjør det nok det på andre siden også. Så da skal jeg fikle litt med, og så kommer jeg tilbake når jeg er ferdig med å løsne. Ok, så for å ta ut de boltene så trenger du en 13 mm, eller de muttrene. Og på den siden her så tar du av det dekselet her med de 2 skruene der. Det får du snike fint opp imellom her, uten å rive boksen ifra hverandre. Så sitter muttra helt ytterst nedi der. Veldig enkel å komme til. Så det fikser du. Så da er det igjen bare å løfte den opp. Se om jeg klarer å løfte opp denne benken da. Han er jo ikke akkurat i balanse på midten. Så det er jo da snakk om ganske mye vekt på den siden her kontra den her. Låse bakdokken så jeg ikke får den over fingeren i hvert fall. Så du skulle ikke løfte i kjøkken, det stod i hvert fall ganske klart. Liten, men tung. Skal vi se. Det var ikke noe problem. Han er innsauset i transportfett. Her. Sånn. Så må jeg line opp med høl på brettet, og så skulle jeg vel helst ha fått skrudd den til benken.
Så er det noe peeling-tegn. Det dekselet her, jeg vet ikke helt om jeg kommer til å bruke det her. Og holde med det her. Min del, tror jeg. Æsj. Så er det plastikk på alt. Beskyttelse på skjermen nå. Få det ta fort som så skal jeg få ta den plassen oppi her. Mest lyst til å skru av hele glasset, så jeg får det ta i en bit. Så kan vi gjøre en litt ting med å ta i kannen. Starte den opp i 100 grader på den steinen, og trykke av transportfettet, og så mye av benken, så vi kan bruke. Kun på ene siden. Her er det så kan det være 100 grader på inngang, og vi kommer til å gjøre. Så her er et raskt overblikk over benken før jeg starter å rengjøre. Her er giringa og motoren og det, og så trucken så er det godt innsause i transportfett. Hurtigsjoksen, nei, hurtigfeste, her sitter det en holder her også. Så har du 4 verktøyholdere med den her. Det er jo knall. Ja, det må gjøres rent. Så, nå skal jeg begynne å gjøre rent, så er jeg tilbake om bitte litt. Så da er dreibenken gjort rein og smørt opp. Og alt virker helt og fint. Så ting jeg liker før jeg starter opp, det er de skruene for å ta av på deksel for å komme til girkassa. De er veldig forseggjort. Enkelt å skru opp på igjen. Presisjonen er veldig tight på alt. Lite slark. Ting går lett når jeg fikk smørt opp. Det er liksom ikke mye kraft som skal til for å bevege. Og det er heller ikke mye slark i tinga. Litt er det, men det er ikke mye. Ting jeg ikke liker. Sjoksen. Den skurrer en del når du skrur på den. Så den kommer jeg til å ta helt ifra hverandre og gå over. Hvis ikke det hjelper, så kommer jeg til å få tak i en ny en. Den, som du sikkert ser, så er den skjermen som satt her, den er borte. Den som skal sitte sånn. Den begynte å irritere meg fra første stund, så den skal jeg ikke ha. Bort med den. Så har jeg festet den til benken, så da skal den sitte godt her nå. Være stødig. Så da skal det bare være
starte opp, så får vi se. Så la oss prøve å starte opp dunderverket. Må sikkert ha noe strøm. Der. Så har vi et par nødstoppbrytere. Den står i 0. Venneren her er nederst. Får vi noe strøm på dette her da? Her virker det helt dødt. Hallo? Det sitter 2 sikringer på baksida. Kan det være at en av de er blitt gående. Ja, jeg får feilsøke litt. Ok, dette var jo brukerfeil, så klart. Men enda en ting jeg ikke var helt superfornøyd med nå. Det som er at du må flytte venderen over til fremover eller revers, den retningen du skal kjøre. Pass på at nødbryteren er oppe. Og så kan du trykke inn on-knappen, men det dekselet her må også være nede. Så dette synes jeg var skikkelig ræva opplegg, akkurat det her. Han går jo, han fungerer jo. Det er jo kjempebra. Fint å justere inn nå. Kommer til å sprute litt olje i stund, ettersom jeg akkurat har smørt den opp. Men hvis jeg nå skal skifte retning, så slår den seg av igjen. Så må du starte den på nytt. Det fine med det er vel at du vet du har stoppet roteringen før du hugger inn en annen retning. Så noe positivt er det jo med det. Men jeg hadde heller sett at du hadde hatt det dekselet her oppe, for du har en bryter inni her. Valgt retning, slått på, så da hadde maskinen stått på. Så den startet å gå når du tok ned den skjermen her. Det kan hende jeg kommer til å løse det her på benken min, og finne ut hvordan, og en enkel løsning, så skal jeg vise det på YouTube. Men ellers så virker det som om benken går veldig bra. Masse oljesprut her i hvert fall. Smørt, det har vi klart.
Den starter ikke igjen når du må fysisk trykke på den knappen her igjen hver jævla gang. Åh. Da kan vi sjekke om framdrifta fungerer. Skal vi se. Kan stå imellom der. Ja. Noe som sier meg at jeg vil ha igjen på kanskje skru ifra den her også, og gjøre rent og smøre opp. Og pusse eventuelt grader på ting. Men vi kan jo ikke nøye oss med å ikke prøve den. Vi er nødt til å prøve den. Se om vi klarer å dreie noe. Så for å dreie så må vi montere et skjærestål. Jeg venter fortsatt på settet mitt med skjærestål fra gasolin. Jeg har et fra LTS-maskinen som jeg klarte å droppe. Det er 12 ganger 12 millimeter innfesting til den benken her. Dra til sånn passe hardt, passe på så jeg ikke knekker noen skruer. Så må jeg ha senterspiss på bakdokken for å sentrere verktøy. Trenger ikke å være roterende senterspiss for det. Der. Kan rotere graden litt. Sånn. Prøve å treffe midt på senterspissen.
Der. Jeg zoomer litt inn, så så justerer jeg skruen opp på verktøyholderen til tuppen på skjærestålet mitt, treffer i sentispissen. Her er det jo mer nøye du er, jo bedre er det å bruke verktøyet. Slakker opp imellom hver justering må jeg gjøre, for han drar seg litt når du strammer. Ørlite bitte grann mer ned. Der er ganske bra innjustert, tror jeg. Det vil vi jo se når vi tar det første kuttet, så må vi huske på å låse den ringen her, så ikke den justerer seg. Det jeg kan gjøre nå er å ta verktøyet mitt, bruke et annet verktøy, og sette på igjen dette her. Jeg trenger å bruke det, og verktøyet er justert. Slipp å justere for hver gang jeg bytter verktøy. Det er veldig kjekt med de verktøyholdere her. Sånn. Og det første vi prøver å dreie er en liten bit med messingrør, bare for å teste. Jeg liker å legge an stålet mitt på det jeg skal dreie før jeg starter opp, sånn at jeg vet hvor jeg er hen. Kan vi prøve. Fremover, nødstopp av. Starter den på lav hastighet. En guffe opp til 500.
ha høyere hastighet, for det er veldig mye shipping. Krøller seg fint. Det krøllet seg fint. Så vil jeg prøve å ta dreie med automaten. Sånn. Et veldig tynt lag egentlig. Masse gris. Nei, det er nok ikke helt rette stålet for messing der. Fokuser da. Det er veldig rillete. Framparten ble veldig bra. Jeg må nok ha et annet stål for messing. Dette er mer for stål og aluminium, er det? Spruter fortsatt en god del olje. Benken funker. Tommel opp for det. Så det vil bli flere videoer med den benken her. Sånn førsteinntrykk, veldig fornøyd. Man får jo litt hva man betaler for. Det er jo ikke verdens dyreste benk. Så jeg har vært veldig positivt overrasket over toleranser og hvor lite grader det var på den. Sånn sett fra andre YouTube-videoer med andre benker så er det mye slark ute og går. Mens her virker det ganske tight og fint. Etter prisen å bedømme, så klart.
Så jeg vil si at det er mye benk for pengene, egentlig. Så anbefaler HBN dreibenk fra Gasoline. De er raske til å levere, god service, svarer hurtig. Og er det noe, så er det bare å ta kontakt, og du får svar, eller de finner et svar i løpet av rimelig kort tid. Så tommel opp for HBM dreibenken.
Så, vi ses. Ha det.